Så det er greit å batte inn oppi høyden. Åh, nesten. Men det er jo bare å flytte rumpa, jeg trenger ikke å henge. Nei, det er ikke veldig greit å bare... Ja, det var nøys, det er bare... Altså... Så det må være det jeg er der som gjør det så godt at han styrer sammen.